Det er tidlig morgen i Nydalen i Oslo, men på ICE-kontoret er de allerede godt i gang med å prøve å nå de unge. Jeg har det. Dab for data. Dab for data. De unge gjør det egentlig kjappere enn det her. Er dere klare, eller? Kloden smelter. Engasjert ungdom. Og den nye kampanjen for de unge er Save the Ice. Ice Knife. Den ultimate ungdomsbakka. Mediestrategi for Gen Z. That's right. Yes. Smash the button. It goes down in the DMs. De unge digger pranks. Klassisk trolling. Jeg tenkte å svare an den giffen her. Er ikke den utrydningstua? Den kan jo tolkes litt ufølsom fra oss. Litt sånn lite wok, tenker jeg. Det heter faktisk wok. Hæ? Ja, you wok den. I wok. Ja, you wok. Wow. You wok, Isa. ICE kan dessverre ikke så mye om unge, men heldigvis alt om mye data til lav pris.